A Double Day production. From the producers of Kristen Lammerstatter and Bloody Sunday comes the all-new film about... Nyreligiøsitet. Har du noe? Gjengen tilbake. Ja, hva skal vi da? Hva det? En helt ny skuespiller! Mer drama. Du heter Steinar og ferdig med det. Bedre historie. I dag vil du besøke familien hjemme. Flere domheter. Stein!